Ja. Nudja Jerusalem. Til her er ferdig. Til her er ferdig. Og til nudja gjørende, at han at han allmänna daumen, ta er god medan han allmänna daumeren ta kvörv at han fyrra gjørende, han fyrra himenen, og at han at ta så han en nudja gjør og nudja himen, og så hygger han opp, og så ser han kvært, nudja Jerusalem, hin høyleia sted, kom han nyr fra gode. Skrudd fyrir ektamannes søgnen, som en bror, ja, skrudd fyrir ektamannes søgnen, og til her og er ferdig. Først skal det råa ved Kristi av gjøren i 1000 år, så vi enda av tog, så den allmenne daumeren, den 17. opprøsningen og den allmenne daumeren. Og så med det så den, kommer en nødgjør, og nødgjør himen, og det kommer en fyra kant av vår eller færhintur 12.000 stadier 12.000 stadier lengur, 12.000 stadier brøyer, 12.000 stadier høver, bøyer, nye fra gode, og gjørende. Og her skal god bygva, og gjørende. Og gjørende. Halleluja. Ja, altså at hun ikke gjørende. Ja. Halleluja. Johannes 14, 8-4. Læt de ikke tykkere hjärsta være avregva, til tryggva av god, tryggva av med vi. Og i fægersmunds huset er mong rygmannshus. In my father's house are many mansions, a mansion til et rygmannshus. Det er det som vi får. Vi som fylgjer Jesus. Om det var ikke så, vil de ha sagt til henne, er ferdig at firebyggva et sted til dykkara. Og i det gamle Nødja testamenten som ble prenta, her stender ein sted, men det rette er et sted, det er a place. I go to prepare a place for you. Og om vi ferdig og firebyggva et sted til dykkara, vil jeg komme atter, og motteka tykkun til mun sjåls. At her som her med at hit være øysene, og hver færre vita tid, og veien vita tid. Tei som færen undan okkon, tei færen hver til himmels. Tei her som Jesus nu. Ta Jesus kommer atter, så kommer tei nyer vi honom. Og ta i det kommer nyer, så vil det ombrøtt og et dårdar likam. De har ikke finnet til likam i enn. De ikke i opprøsende likam, de jo og i øynen himmelske likam, jeg vet ikke hvordan det men til å være gjørende så være det at lykka. De deier oss opp, vi som etter, vi vil riktig opp sammen, vi tar med å møte herren i luften, og ta være et ombrøtt. 4 Korint 15, 2,5, vi skulle være ombrøtter, ivrig dårdar likam, kladd dård, lykka som Jesus altså i samma slag av likam som han skal se om det blir av og skoina mer enn nekkar. Og så kommer vi nyra gjøre natter, og trøvne være sett der, og vi får tign, og vi skulle råa av gjørene. Halleluja. Ja. Men tusen er ikke, det fær så sin enda. Og ta vi den allmenne daumeren, ta vi ødel de som ikke finner lov til fyrre opprøstene, de ryser opp ta, og om tar navn ikke finnes skrivet lysens bøk, så vil det kaste i eldsjekven. Og ta det godskaperen og en nødja gjør og en nødja himen. Og ut ur himne kommer nødja Jerusalem nyer. Og det så størst som fra Israel nastan i til Spania. Så størst, så vukt det, men til lykka brøyt og lykka høgt. Staveren altså. En høyleg stavur, nødja Jerusalem. Lat oss færa til Hebreabrev 9. Hebreabrev 9, 26-28.
Og ans og ta fyrirskipa månnen øyna fyrir at dodja, og etter hetta dømuren. Såløs var Kristus øyna fyrir offraur til a bera syndinar tja mongon, og tøymon og vanta etter honom. Skal han byrstast fyrir ærefyr, utan synd til frelso. Tøymon som vanta til bægi a boja, men til at vant igjen. Men hva til annet at boja enn at boja etter honom? Tøymon som vanta etter honom, tog det samme som boja etter honom. Tøymon og vanta, altså året vanta til etymologiskt samme året som wait, tog det boja. Tøymon og vanta etter honom skal han byrstast fri ærefyr utan synd til frelso. Boja to etter Jesu, vantar du etter Jesu, vantar du han? Du spentur av møte honom? Det som du lever fyrir? Jesus skal komme atter? Lever du til liv og ljøsunnen av evenløyganen? Eller lever du fyrir noe, fyrir mammon og fyrir tign? Tunna tign? Lever du fyrir hva folk halt om det? Du en mannatræler? Eller lever du fyrir Guds ære? Hatt alvorlige spurningar. Hatt spurningar som røyner minnes til jaunan at hukse iver og spekla meg ui. Hva det livet fyrir? Jeg skal leve for evenløyga. Og gjerst du til så brøyde det at du liv fullstendig annet. Du blir frugjur. Frugjur fra sånne her tøymelige. Du ikke bunden av deg. Og du kjenner det frujan i andan. Og du lever for det som hever evet videre. Det som er evet videre. Halleluja. Ja. Som det stender i Kolossebrevene. Kolosserbrevet 3:8-2. Tid ta vere ristner ved Kristi. Søkje de tingene som for i åman. Her Kristus sitter ved høyre hånd Guds, søkje tingene som for i åman. Det tar seg Hebreerbrevet om det for å lese, at vi øye og i himne øyne værende fæogn. Så sier han her, sett i alsktikkere av ting for i åman, ikke av ting av gjørende. Sett du en alsk, det som du elsker, det som du lever for det, av ting for i åman. Det som skal komme nyer, legg mest til. Det som skal komme nyer. Det akkurat såles som om at i paradis, altså i to som skal være 18 av tusenarrugge, det det som vi hittar mest fram til. Tusenarrugge, ja, det har vært veldut, råd av Kristi og gjøren i 1000 år. Men da fullkomna vil ikke komme ta allukkavel. Det vil være sånn middelstadie her. Men så at han allmänna daumen, ta kommer en nødgjør og nødja Jerusalem. Og ta vil alt fullkommen. Ongen sorg, ongen deg, ongen poina. Til her, ta nødja Jerusalem. Til min enda likt. Min enda stasjon. Ja. Hebreerbrev 11, 13-16. Hebreerbrev 11 til troarena kapittel. Hør nu. Atler heser døye i trygg, og hevande møttidje fyrjottannar, men hevande sæt her lengt borster fra, og våre sannførder ter, og femdot her, og jottavo, at har våre fremmander og pøylagrymar av gjørende. Til at har som sier slik ting, altså hver ting, at har fremmander og pøylagrymar av gjørende. Her fremmander her. Jeg har ikke heima her. En pøylagrymar, hva det er? En færa med som færast bare tvørst i jøkken. Vi en pjøkka. Jeg færest her tvørst i jøkken. Jeg søker ikke her, jeg elsker ikke her. Lett ikke gjøre det. Lett ikke ut til evige. Jeg lever for god, for Guds ære, for Jesus, og for at arbeide for han.
At gjera ting som virka såleis at hans rydje vinner fram. Alt hva det kan, hva han så legger om mitt hjärsta. Vittna for i øren, byta traktater ut, tuja Guds år, bere ut Guds år. Og gjøre innslø. Og så videre. Ja, jeg kan bare sige for meg. Til at tar som sier slik ting, kun gjøre tøyeligane, at tar søkje et land. Hva et land? Ikke sutt land, ikke tajeriska, men et land, a country. Og sannelig, om tar hadde hukse om til landet, hver fra tar komme ut, til det landet som kom ut ur, ta måtte tar haft høve til at hava vent atter. Akkurat som kona Lots, hennes hjärsta var i Sotomo. Tog vente jo seg vi, England hadde sagt tydelig at de skulle ikke vende vi. Ikke hitja etter omse, men det gjør det jo. Og hun brøytes til en saltstøtt på. Ikke for at hun hitja etter og tro at det som du har skåret i avfra og renner undan. Nei, fortsett. Fortsett. Halleluja. Ja. Halleluja. Ja. Jeg ber her i morgen. Har en vakt med klant 5. Og så er vi lise håndkene, hoksa og lise. Lise er stinken her. Herren sier vi med at det skulle gjøre et innsla. Og at det var til nødja Jerusalem jeg skulle ta oss om. Og så fører jeg opp, og så gikk jeg etter fram her og be. Knapt ble kjent i Guds nærvære. Så stod jeg stidler. Og da kom en hånd ned og høtte. Det ble alvorlige høyder her. Og en den hånden kvar de høtte som var atter av, langer atter, og såg de opp etter, og Guds dord streima inn i river. Nir og inn i høtte. Ja. Og så gikk jeg her, jeg gikk ikke alltid til å be, jeg gikk bare spekler, be i tunken, be i førskun. Og så kom jeg atter til samme sted, akkurat samme sted, og jeg stand her, og atter kommer det, bonk. Bonk her, høyt og tungt. Akkurat som en vekt var ute, en tingt til elektrisk. Det styrker meg, det gjør meg gleden, det gjør meg kraft. Altså, all sorg, all sut, alt forsvinner. Det brannar fyrir ned, som Gud gjør. Men til vi søker han. Halleluja. Takk og lov. Ja. Vers 16. Men nu tror jeg tar etter en bedre land. Ikke tar som det var fra. Tar tror et bedre land. Tror hekken her i Gamla testamentet og vit. Det en himmelskon. Men vi får det. De får det øysene. Men det sa det ikke. Men det fortsetter. Det fortsetter. Det er helt avfram til det som Det en himmelskon. Kvarsvegna god ikkje skammast at vera kalla vår god torra, til at han hevur fyrirbyggve til torra einstea, a city. Det stender her. Han hevur fyrirbyggve, han hevur fyrirrøyga til okkara, einstea. Legg mest til endalikten. Tog tåsi nudja Jerusalem her i morgon. Jeg hittir fram etter, ok, vi narskast trångtene nu. Matteus 24 sier at det er etter trångtene at Jesus kommer atter, at han kommer nye til hjørna. Sender ut ønglasvinnar og savnar sin utvalgte saman. Halleluja. Og åpenberingen nødjan sier til at ta han kommer, ta han kommer nye, så kommer han av til kvite hesten. Og fyrir tess 4 og fyrir grunn 15 sier til at de skulle først rysa, så skulle vi som gjør etter. Fyrir grunn 15 sier at vi skulle være ombrøyt. Det vil si ombrøyt i vår dørdalegam. Og fyrir tess sier til at vi skulle være rikt opp. Sammen vi tar imot til fundar vi herran og i luften. Det akkurat som at ta akkurat det aller ringeste trångten og døme og Guds vrøy og alt det. Ta var vi litt opp.
Hos langt vi det til vet ikke, men vi kommer så nyer. Og her det tusenarrujje byrjar. Tusenarrujje til å være sånn til 1000 år, men det som jeg tog seg om til det at da tusenarrujje endar, ta skapa god en nudja gjør og nudjan himmel. Og ta det nudja Jerusalem kommer nyer. Jeg tar seg om at det er sånn sørst. Jeg slett liv ved det her, vet du. Det så snart som at blir bergtidsen av akkurat, og så det det. Inntil jeg har tukta og jagla det tvørstrujøgn. Og så det det at det det som jeg hukser om og hitjer på og snakker om. Halleluja. Ja. Åpenberingen, lett dere lese nå i åpenberingen 20, fra 11. Bare for at suttje sammenhengen. Åpenberingen 20, 11 til 21, vi må lese det. Fylk vi atter hva signaver. Åpenberingen 20, 11. Altså åpenberingen 19 kommer Jesus. Åpenberingen 20, 5, her henter fyrre opprørsen. Tog i øyne bostrykkingen. Men det bare tjupp opp her, og så henger vi det her, og så kommer vi nyer. Så kommer vi nyer. Ja. Det måste du suttja, at da vi vil rykt opp, det ikke enden. Vi skulle ned etter hjørna. Vi skulle rå av Kristi av hjørnen i 1000 år, og så vi endan her, ta vi nekka som øyder hin allmenne dømeren, til synderne som får sine løn. Den fyrre opprørsningen og bostrykkingen, det det som i Kristi. Det var ombrøtt, det skulle rå av Kristi av hjørnen i 1000 år. Og således vil alt underlagt Krist, hvert herredømme, alt tign og alt, han vil konkurra hjørnen i 1000 år, bøkstavlig, og alt kommer at makka rett og akta han, fullstendig han. Ja, og vi kan rå av vi nå. Lett dere lese her, Åpenberingen 20 fra 11. Og jeg så et mykje kvitt hasete, og han som sete av tog, fra hvers anlite jøren og himmelen flytte borster, og det var funnet ikke sted for tøymon, det eksisterer av ikke mer. Hette den allmenne dømeren, altså, 18.000 år ikke. Og jeg så henne deio, småar og miklar, standa framan fyrir gode, og bøkene var opplatnar, og en annen bøk var opplaten som i luftsins bøk, og henne deio var dømter ut fra tøymon tingunum, som var skriva i bøkunum, samsvarande vi verktørra. Og skjeggvren gav opp hinnar deio som var i hånden, og deio og helvete flutja opp hinnar deio som var i tøymon. Og tar var dømter hver med vår samsvarande vi tørra versk. Og deie og helvete var kasta inn i eldskjeggven, hette en annar deien. Og hver som helst vi fanns ikke skriva av lufsens bøk, var kasta inn i eldskjeggven, at han allmenn dømeren. Det stendur som iveskrift her, og så i 334, allmenne dømeren, the general judgment. Nå for at det kapittel 21. Og jeg sa en nudjan himen og en nudja gjør. Til hin fyrste himenen og hin fyrsta gjøren var gingen under. Passed away. Gingen under. Heaven and earth shall pass away. Himen og gjør skulle genge under. But my words shall not pass away. Men åren som skal ikke genge under, sier Jesus, Mattias 24:35. Til hin fyrste himenen og hin fyrsta gjøren var gingen under, og det var ongin skjeggvor møyra. Og Johannes, sa hin høylaja sted, nudja Jerusalem, kommande nyer fra himne, kommande nyer fra gode, ut ur himne. Det som det inni ui himne, nu kommer det ut ur himne. Fyrbygven som en bror, skrudd fyrir ekta mannens øyne. Og jeg hørte jo en mikla rødt ut ur himne, siande, så i tabernakel Guds tja mannen, Gud skal bygva tja mannen. Heter altså 18.000 år rydde, heter at hun ikke gjør det. Da kommer nekka ut ur himne fra gode, nira gjørene. Og det stender Gud skal bygva tja mannen, hver at hun ikke gjør det. Ja.
Men de som nu det, hver Paulus og Peter og alle tør? Tar i himne, tja gode. Men tar kommer ned etter hjørne. Og tar skulle uiklest dårligam, et fysisk likam. Det her var det ikke finnes igjen. Trykk vi ikke nøy. Og jeg hørte jo en mikla rødt, hver jeg nå? Ja, tror jeg. Og jeg hørte en mikla rødt ut ur himne sigande, så i tabernakel gods tja mannen, og han vil byggva tja tøymon, og de skulle være folk hansara, og god sjálvur skal være tja tøymon, og være god tørra. Og god skal torska bostur öll tår fra egen tørra, og det skal ongen deg være møyra. Nei, det skal være ongen deg møyra, og jeg heldur sorg, edla gratur, og jeg heldur skal det være nokre poina møyra. Tøyne fyrre tingene gingen under. Og han som sett opp i hasetten og sier, så jeg gjør i öll ting nudj. Og han sier vi med skriva, til at hese årene sann og trofast. Så du til det øyneste som jeg legger nekko i. Det veri tja gode, ja, det veri. Kom vi nærkande opp til himmels, ja, men nudja Jerusalem kommer nyer fra himne. Og nyer at hun tar nudja hjørna. Og jeg skal sutja Jesus og i tusenarrøyden, og at nudja hjørna skal god feir, god og lampe skulle være ljøs ut i nudja stenen, ut i høyla stenen. Og det stender i næsta kapittel at Guds trevna skal være her. Ja, men her som Guds trevna her sitter god. Og god og lampe skulle lusna stegen. Stavren er ikke tørv fra ljøsene fra saulen i mannen. Til god og lampe skulle lusna stegen. Ja. Halleluja. Ja. Så det vers 9. Nudju til 18. Nudju til 18. Åpenberingen 21, nudju til 18. Og det kom etter mer øyne av tommen skjei ønklen som hadde henne skjei skalenar, fotlar av tommen skjei sørste plavene. Og tala vi med sigande, kom hier og jeg vil syna til brorena vujvlamsins. At her det som skjei skalen her, vrøyskalen, det herfra som han tar staddur. Det han ångelen som hei til skalen som skulle syna noen. Det ångelen vi til at disse skjei vrøyskalen kommer nekka inn ui etter her på nekra måte. Det ikke så løys. Og han bær med bostur i andan til et mykje og hot fjall, og sunde mer handa mikla sted, hina høyla av Jerusalem, støyande niur ut ur himne fra gode. Jeg leser ut hvordan nudja Jerusalem Hevande dord gods, og hennar ljøs var lukt ein støyne mest dyra bæren, enn to lukt ein jaspis støyne, klorst som kristall. Og hei mur, miklan og høan, og hei 12 poster. Og vi posterne 12 ønklar. Og nøvn skriva her av, som nøvnen av hennom 12 attergrønnen Israels badna. Og Estersøyene 3 poster, av Norresøyene 3 poster, av Soversøyene 3 poster, og av Vestersøyene 3 poster. Og mureren av stegen hei 12 grundvattler, og i tøymon nøvn henne 12 apostla lamsins. Og han som taleiv med hei og gilt rør til a mata stegen, og posteren tjånen, og muren tjånen. Og staveren ligger ferhintur 4 kantaur. Og langden ans staur som brøyten, og han mata i stegen ved røren, 12.000 stadier. Det som fra Israel i Spania, til rettelig lengt, rettelig størst, altså. Ta i det hoksar at han lykka høver. Hvordan han så? Heter han bøyer? Her må det være utrolig nekvar hatter, nekvar gulv, nekvar dimensjoner. Heter ja, hva det det får det så ja. 12.000 stadier,
Longten og brøyten og hatten av honom er i jøvn. Og han mata i muren til honom, 844 alner, samsvarande vi mata til mannen, til til ønklen. Og byggnavren av hans mure var ur jaspis, og staveren var rønt gull, lukt klarun glære. Rønt gull, lukt klarun glære. Til lesa av det også i Bibelen at gøtene og stenen er gull. Ja. Til vers 21. Og til 12 postene var 12 perler, hverst øynstakt postur var ur øynare perlo, og stræte av stegenen var skurst gull, som var da djøgneskikt glær. Halleluja. Ja, så er det vers 22, og her i kapittel 21, hør her. Og jeg så ikke tempel i honom, til at Herren god allmåtue og lampe tempel hansara. Tøyr tempel hansara. Oppi i himnen nu, her et tabernakel, og man leser her tempel. Men i Nudja Jerusalem, her ikke tempel. Herren god allmåttu og lampe tempel hansara. Vers 22. Og det skal ongan hatt innfæra inn i han nekka ting som dolkar, og heldur hvert som helst du virkar anstigt. Edla gjer øna liggen. Best tøyr som skrivair, og i lufsins bøk tja lampenon. Fæknist ikkje at andan tikkun underbrottlir, men gledest fæknist heldur at navntikkare skriva i lufsins bøk, sier Jesus. Ja. Ditt navn ikke skrivet i lufsens bøk, så vil du kaste av i eldkjøpen. Ditt navn skrivet i lufsens bøk, så rever du ved Kristi 1000 år, og 18 av det, slipper du inn i hin høylige sted, Nudja Jerusalem, at du nudja gjørende. Jeg lever her og i atler ever, tja gode feir og lampen, som Guds son og Jesus Kristus. Halleluja. Nu leser vi i kapittel 22. Kapittel 22. Og han sunte mer og en skøyre av lysvattnet, klara som kristall, utgengande ut ur hasete Guds og lamsins. Og i myen av strætunen av honom, det altså gøtan i stenen, og i myen av strætunen av honom, og hver med vi ånda, var lufsins tre, som bær 12 slø av avvøksten, og gav sin avvøkst kvann måned, og bløyen av treien var for grøyingen av tjaunen. Og det skal ingen banding være tilmøyra, men hasete Guds og lamsins skal være ui honom. God og lampe skulle være tempel ui honom. Hasete Guds og lamsins skal være ui honom. Her er det ikke så at vi inne ut i høylige stenen, og God oppe i himmelen. Nei, han skal bygge inn i stenen, sammen vi okken her, og i alle ræver. Hasete Guds og lamsins skal være ui honom, og hans tjenere skulle tjene honom, og tar skulle suttja anlit hansara. Tar skulle suttja anlit hansara. Du skal suttja anlit Guds fægers og lamsins Jesu Kristus. Og i hinnen høylige stegi, Nudja Jerusalem, og hinnen nudja gjør. Det vil si om ditt navn skriver lufsens bøk. Det det? Det varst om det Tronjen ive. Hvis det så varst du det. Så gledest du iver at høyre til, du nikkar, og frøyest, og gledest, og glede, og du vantar og bøyer etter Jesu komo, til nekka som du gleder til, det faktisk det du lever for. Og tar skulle suttja anlit hansara, og hansara navn skal være ui ennon torra. Det kommer ikke merke inn her, som Djørsens merke nøy, og ikke så svass, og ikke bras. Guds navn skal være i enden munnen. Halleluja. Og for han skal leva, og
og i honom skal liva og dodja, og med dodja. Det vant jeg faktisk ikke at gjør her i hjørnet. Jeg vant med livet til Jesus kommer atter. Det er det som er livet for det. Det er det som jeg gleder meg til. Og hvis man ser alle trobeløyger, alt som kommer av ens vei, ut fra tog. Simpelthen og ljøsum av tog, ja, men jeg lever for evnløygan. Jeg lever ikke for dette her. Hvordan for dette noe gang? Hette en rettelig avgjørende stund. Hette og hette. Og så begynner megin å knytast. Nei, det er for så vidt lukka mykje. Jeg gjør mitt beste. Jeg lever for noe annet. Jeg lever utanfor det. Jeg lever fremanfor det. Ja, så klarer man alt her. Alla motstøv. Alt som kommer av ens vei. Alt spott og ha, eller hva som helst. Eller om det koster øynene til at man skal være temmelig ønsomadler. Så fer man bare sort som at her i sannsynnet til klokka 5, man ligger, jeg fikk større eier tankene før gang, og så tok han ikke det som endte, tendre jeg ljøs for å bli, og hatt, ja, såløs. Jeg må fære, altså, ta fallet det i meg, at jeg må få opp og skrive det nye. Hette må jeg ta som, enda en affær. Det er det som et øye vant til. Og i nødja Jerusalem, hvordan er det her til? En høve bøyer, han kan ikke bare være et høyt rum. Det her skulle millioner av folk ikke leve i. Ganske hundratals av millioner. Nei, han verer underfotler. Her var nekvar hatter, elevatorer og ditten og datten. Ja. Akkurat vi utanfor her, til å ikke gjøre oss nå. Men ikke euron slipper en ujan, til bare til høyler som slipper en ujan. Ja. Men vi kan se om det ferdig ut oss nå. Og vi kommer søtje anlitt gods. Han kommer være ui her, ui nødja Jerusalem, og lamsins, og dårlig hansara. Og hans navn skal være ui akkar ennån. Kjem du vi? Ja. Spottarne kunne flenne etter mer, og spotta meg, og si at dette er så ikke underlig ut. At det er så ikke hjernavaskar ut, og et eller annet. Jeg har lyst Guds år, trygg for Guds år. Du kunne kalla det hjernavasking, alt hva du vilja. Eller ikke ikke ut da. Ja, jeg har vasket meg hjernan ved Guds år. Ikke bare hjernan, men også hjärsta. Hjärsta. Det tvier vi Jesu Kristi Guds som er døyra bare blåe. Halleluja. Og tog kan fære her. Tog kan fære her. Tog mitt navn og skrive løsningsbøk. Hvordan er det blivet til? Ja, tid mot Jesus. Jeg har tro og han sier at du er bare blå. Først er han så skjei. Fra 5. Først er han så 8-5. Hesen ta gledebåskaperen som vi av hørste av honom og kunngjera tikkun, at god ljus, og i honom alls ønske myrskur. Om vi sier at vi har samfunnet vi han og genga i myrskri, så likva vi og gjer ikkje sannløygan. Men om vi genga i ljøsen og så han i ljøsen, så har vi samfunnet hver vi annan, og blå Jesu Krists sonar hansara rønsar okkon fra atlare synd. Atlare synd. Rønsaur fra atlare synd. Jesu Kristi blå hev gjørsta. Om vi sier at vi donga synd heva, så svidja vi okkon sjálv, og sannløgjen ikke i okkon. Jeg har synd. Altså i meg sjálvun, så synd jeg. Men Jesu blå det som vaskar. Det sterskar enn mun synd. Det vaskar syndna borstur. Om vi gjørta synden okkara, han trofastur og rattvisur at fyrirgjev okkon synder okkara, og røns okkon fra atlare euratvisur. Om vi sier at vi onga synd heva, så gjer vi han til en liknare, og år hansara ikkje ui okkon. Ikkje sier at du ikkje hever synd. Du hever synda, men fær til Jesus vi henne. Og be han vaska det, be han frelsa det. Og du snava og fatlen, kalla av Jesus attur. Kom til hans herre.
Og vi enda nødjaver, vi vaskaver av nødjon. Vaska plettene av tunne klævun, vi attergjør det røyner, og se kausene av. Så er det til så almindelig viktig at du dagliga leser Guds ord. Dagliga leser Guds ord. Min bibellesen av det han at jeg sitter her og leser 5 suger inn og her om dagen. Hette er det som teker ljøvfullene opp, og det legger så ut av heimasina. Jeg leser nå 4 kongabøk. Det er min daglige bibellesen av, men hvis ikke østene ber, hvis ikke les hva det og ber, så var det ingen chanser. Til her kraftkjeldene er. Til her og er to i Jesus. Og mettest, vi er mett av oss. Til herfra det er. Det er Guds ord som mett av meg. Ja, Guds ord. Halleluja. Herren sikten til i Jesu navn. Amen. Det er vi. Jeg vokser med det som Jesus sier i Johannes 14. At han skal komme atter og teka til sin skjolds. At her som her skulle tid være øysene. Og så hokser vi alltid at det må være oppe i himmelen. Jo, det det så tar som i ferden undan noen. Men til at her som her skulle tid være øysene. De som deg nå, de her som Jesus oppe i himmelen. Og ta Jesus kommer atter, ta teker han okken til søyn. Og ta vi, og så skulle vi være til hånden, stender i 4:4. Ta enda vi tog, så skulle vi være til hånden, hvers vegna trøst til hver annan vi sin åren. Men her i Johannes 14, her sier han, og fægersmunds hus er det mange rykmanns hus. Om det var ikke så, vil jeg ha sagt til henne, fægersmunds huset, ja, hver det? Hver det endelige? Ja, det ikke ute nødt til Jerusalem? Her skal Gud bygge, og her vil Jesus, til å si, vi er her som Jesus De som ferdig undan noen, de her som Jesus Ta Jesus kommer atter, ta kommer til vi honom, og vi fer opp og møter dem her. Ta vi dødt her som Jesus Så kommer vi nere av hjørna, vi stadigvæk her som Jesus Allmenne dømeren, ta suttja vi til. Vi vil ikke dømt ta. Vi vi langt finnes okra løn, vi langt risen. Vi langt uidurdarliga med ta. Og så kommer ta nutja jøren, og ut ur himmelen fra gode nutja Jerusalem. Og god feir og lampe skulle være bæge templet i hånden, stenen, og dørten i hånden, ljøse av hånden. Og vi skulle suttja anlitt hans her. Og han skal torska bort og alt tar. Ongen deg skal være møyra, ongen poina, ongen sorg. Ta vi sammen ved hånden, og med over. Så Jesu år sånn. Men det ikke komplisere alt sammen alt. Det ikke så rævlig komplisere likevel. Det har ikke sammen. Det det som jeg vil si der. Det er ikke utopisk. Det ikke bøylattligt. Det er så. Det det som jeg vil si der. Gjør en kvarver, ja, så kvarver hun. Og det kommer en nødt gjør, ja, så en nødt gjør. Og en nødt gjør. Det det som Peter sier. Vi løser det her i sørste innslag som gjør det. Sånn av Peter. Sånn av Peter 13. Hevast hetta vit, samsverande vi 48 hansara, vanta etter nudjun himnun, og ein nudjare gjør, og i hver en rattvise bor. Peter visste etter, det som jeg snakket om i morgen. Og hvordan gonget han fyrre gjøren under? Vi løste at det er fyrre ting som var gingen under. Fyrre gjøren var gingen under. Jo, det stand her i vers 20, men herrans dævor, det ultimativt endelig dømeren, den allmenne dømeren, til herrans dævor. Herrans dævor vil komme som en tjauer av nått, og i hver en himnaner skulle genge under, at det genge under,
Vi er miklum brekje. Han skal ruttla alt saman som en baukarutla til endan. Men det vil ikke bare være han til han skapar nytt her. God skapar, han sier det skal være så det. Det vil ikke takka millioner av oss av æren. God er ikke bruk for darven i gøto. I vrøver ikke. Og i hver himnaner skulle ganga under vi en miklum brekje, og frumevnene skulle smelta vid brennande hita. Frumevnene skulle smelta, løsast opp, smelta, vid brennande hita. Det var vi elde. Jeg godkjemmer at tøyne til dem. Gjøren øysene og versen som av henne skulle være brent opp. Vi til at alle disse tingene skulle være oppløst, hvers hatar personer åtte til å være og i atlare høyleier i etfer og godligøyga. Vantande etter og skundande at komene av det i gods, og i hver himnaner, eldur verande i uthøymon, skulle være oppløster. Og frumevnene skulle smelta vid brennande hita. Hevast hetta vit, samsverande vid 48 hansara, vanta etter nudjon himnon og en nudjare gjør. Og i hver rattvise bor. Hvers vegna hatt elskavon, vi til at vi vanta etter slukon tinkon, veri utner, at tid med å være funner av honom og i frie, utan blett og avlastande. Utan blett, det tar seg å vaska bletten av. Veri to funner av honom og i frie, utan blett og avlastande. Unreproachable. Halti til det enske året. Avlastande. Altså, du kan ikke lastast for næka. Sækleisur. Liv ikke to syndun. Utan blett, vaska bletten av. Liv røyner. Kvann det. Halleluja. Amen. Amen.